Hei, hjertelig velkommen til Nancy, men i dag, som dere vet, som dere så på tittelen, så har jeg fått briller, og jeg skal vise brillene nå. Brillene, det er Bjørn Borg-briller, så her ser du da brillene. Sånn ser brillene ut. De er ganske kule, så nå skal dere se hvordan jeg blir når jeg tar dem på. Så, sånn. Dette er da den nye Simen, som dere ser. Så, ja, dere ser PC-en sin bakgrunn i brillene. Så det er litt sånn dumt, men det er i hvert fall de brillene jeg kommer til å gå med. Så kommer jeg til å se ut på videoer og sånt. Håper dere synes jeg er kul, da. Og så har jeg da med sånt å vaske glass med, og så har jeg en sånn her, sånt å liksom gjøre sånn her på brillene med. Sånn her. Jeg har jo også selvfølgelig fått med et etui til å ha brillene i. Som du ser så har jeg da et Mad Catz klistermerke der, og så står det Bjørn Borg på andre siden. Så det er Bjørn Borg-briller. De koster da 2000. Så det er ganske dyrt, men jeg synes det er verdt det, fordi det er ganske kule briller. Jeg synes jeg ser ganske kul ut med dem. Men det som er så dumt på videoen, du ser liksom rett inn i hva som er på PC-en liksom. Håper dere likte de brillene her, da tror jeg faktisk at jeg sier ha det. Så gjerne del videoen med vennene, gi den en like, kommenter, har du ikke abonnert på den Simen, så kan du gjerne gjøre den og bli en del av sånn. Så. God jul! Og godt nytt år! Yeah.